Forskningsgruppa vår har vist i en del studier at man får mye større effekt på kondisjon og bedre effekter på hjertet ved å trene på høy intensitet sammenlignet på moderat intensitet. Et spørsmål som vi imidlertid alltid får, det er om det er farlig å trene på høy intensitet hvis man er hjertesyk. Derfor gjennomførte vi en studie i samarbeid med tre forskjellige hjerterehabiliteringssenter i Norge, der vi var interessert i å se på om det var forbundet med større fare å trene på høy intensitet for hjertepasienter sammenlignet på moderat intensitet. Vi samlet inn data fra 4800 pasienter, og de gjennomførte trening av både moderat intensitet og høy intensitet. Etterpå telte vi opp antall alvorlige hendelser forbundet med trening på høy intensitet mot trening på moderat intensitet. Og det vi fant var at det var lave forekomster av alvorlige hendelser både ved å trene på moderat intensitet og høy intensitet. Så vi konkluderte med at man kan trygt trene på høy intensitet selv om man er hjertesyk. Da får man også større effekt av treninga. Det vet vi fra før av.